Bottas la seg på en andre plass da. 17,4 poeng bak Opseth. Har jo vært god I alle hoppene I bakken her til nå. Ja, det har hun definitivt 200 meter I prøveomgangen på Klinec. Jo så offensiv og raskt ut over skiene ut fra hoppkanten. Ja, og der ser hun deg ut og flyr. Og for et hopp da! Ny verdensrekord igjen av Ema Klinec! Hun viser det igjen at hun en utrolig god flyver. Ja, det helt rått å se på. Her får hun høyden, og hun har med seg farta, og hun stuper ned I bakken til 226 meter. Der satt den! Ja, se så flink hun I lufta. Har den hastigheten? Dette går så raskt nedover. Og her får hun løfte. Hun klarer det der å strekke seg ut den siste delen. Ja, helt rått hopp av Ema Klinec. Få se det hoppet. Jeg kan ikke si annet enn at